Hei i natten, folkens. Velkommen til en liten pratvideo. Jeg har fått et tips fra en seer om at jeg skal prate litt om utenomjordisk liv, og om jeg tror det har vært ufor på jorda. Det var et tema jeg var litt sånn i tvil om jeg skulle ta opp, for jeg har liksom ikke så veldig mye meninger rundt det egentlig, men jeg tenkte jeg skulle si litt allikevel og se hva jeg får til. Og vi kan jo ta det om utenomjordisk liv. Jeg har jo tro på at det finnes liv på andre planeter ellers i verdensrommet. Nå tror vi litt akkurat at det finnes mellom liv i vårt solsystem, for det tror vi har ganske god oversikt foreløpig, og vi har mye gassplaneter i solsystemet vårt. Der er det jo ikke liv, og det er svært få planeter i vårt solsystem som vi tror det er liv laget på, for å si det sånn. Jeg tror ikke det er forhold til at det kan skapes liv på alle de planeter det er mulig å ha liv på her i våre solsystem. Så jeg tror vi må inn i andre solsystemer for å finne liv. I hvert fall intelligent liv, det er en annen sak. Liv er en ting, sånn som planter og like ting som vekst og gror, men intelligent liv, liksom mennesker, det er jeg veldig i tvil om jeg skal tro på at finnes, men det er jo veldig stort og uendelig i verdensrommet. Så jeg kan heller ikke utelukke det, så jeg må bare si at jeg er åpen for at det finnes liv på andre planeter og i andre solsystemer. Hva slags liv, det er umulig å si, men at det går noen rundt der som er som oss med to øyne i skæl og prate og tenker og kan gjøre ting med hender og slike ting. Det er litt sånn tvilsomt, synes jeg, men det kan være noe liv i en eller annen form. Men hvor intelligent det liv er, det er ikke lett å si, men se, vi har intelligent liv på jorda, så er det egentlig like stor sjanse for at det finnes intelligent liv andre plasser i verdensrommet også. Selv om jeg altså tror vi kan utelukke vårt eget solsystem, for det tror jeg NASA de har forholdsvis god oversikt over hva som er mulig å skape et av liv i vårt solsystem. Så er det det med UFO-er, om jeg tror det har vært UFO-er på jorda, altså UFO-historien, jeg har hørt noen UFO-historier. Mange av dem virker usannsynlige, andre at virker litt mer sånn sannsynlige at, men jeg har vel liten tro på at det kan komme i et sånn romskip her og der for noe, gjennom atmosfæren og ned på jorda uten at radarsystemer og alt mulig sånn har fanget det opp og satellitter litt minst. Jeg tror liksom at hvis det hadde kommet i et romskip fra en fjern galaks eller en fremme planet, så tror jeg at systemet vi har på jorda hadde fanget opp de tekniske systemene, hadde fanget opp på en eller annen måte. Så derfor har jeg liten tro på at det har vært i fysiske UFO-er, sånne flyvende objekter på jordkloden og vært i og landet og sånn. Så man skal jo ikke kimse til det folk sier om det. Man skal ikke gjøre narr til dem som har sett det og opplevd det. De har nok opplevd dette landet, men hva de opplevde, det er jeg ikke sikker på, men at det er noe fysisk romskip i form av det vi kaller UFO, da. Det tviler jeg sterkt på egentlig, men det er klart, det kan være et av landet som er kommet ifra verdensrommet. Det skal han ikke se bort ifra, men jeg vet vi har ganske avanserte systemer for å identifisere ting som kommer utenfra inn i atmosfæren vår og i luftrom og sånn da, rundt jordkloden. Så på grunn til det så synes jeg usannsynlig at det har vært noe sånn fremmede romskip på jorda, uten at det har vært oppdaget av NASA, de som driver og styrer satellitter og overvåker luftrom og sånne ting. Så med litt sånn vitenskapelig begrunnelse, så tror jeg sjanser for det er små. Men et av landet har det vært, da, så jeg folk har opplevd ting. Så det har ikke noe, jeg har ikke gjort meg så mye tanker rundt det egentlig. Jeg har bare sett og hørt historier, men jeg har liksom ikke analysert og gjort meg opp så mye meninger rundt det.
Så jeg har vel egentlig ikke så mye mer å si om den saken. Nei, pratet jeg 5 minutter likevel, så det ble da litt tross alt. Som ufor og utenomjordisk liv er ting som jeg har svært lite meninger om. Men jeg takker den Per Arne som ville jeg skulle prate med dette temaet her. Det var en fin utfordring å få Per Arne. Artig å kunne prate om ting jeg ikke hadde kommet til å prate om ellers, for å si det sånn. Jeg tar gjerne imot forslag fra flere. Hvis du har et forslag til temaer jeg kan ta opp her i pratevideoene mine, så har jeg egen gruppe på Facebook som heter Thomas sine pratevideoer på YouTube. Hvis du søker opp den gruppa på Facebook, så kan du melde den der, og så kan du foreslå temaer jeg kan prate om. Da takker jeg til deg som har sett på. Ha det bra. Kom gjerne med kommentar under. Vi ses senere.